meg er det en kjempekul anledning til å få koblet av litt fra normal håndballsesong. Og så har jeg mange kompiser, og det er kjempegøy å være her. Fantastisk anlegg og fint vær. Og være med kompiser og spille beach, det er kjempegøy. Hvordan vil dere beskrive stemningen på årets beach-ene? Den er varm. Sannhet. Gøy. God stemning.